Hei og ho, folkens, og et natt velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn Bluedude, og vi skal nå fortsette å spille The Bramble, The Mountain King. For episode så fighter vi mot en slags kar ute på en båt. I enkelte historier så virker det som en som riper, en gateway-kar som passer veien over til helvete og sånn. Men uansett, vi skal nå komme inn til et ny plass her. Vi har fjernet en del bramler som åpnet opp en vei inn hit. He had reached the end that Tuva had pointed him towards. Now, entering the halls of the mountain, Ulle was ready to find his sister. Ja. Er det noe jeg ikke ser, eller? Oh, her. Han var ikke lett å se, du. Han var ikke lett å se. Bibliotek, eller noe? Uff, se på meg da. Jeg har jo så mye shit og vass og ting på meg. Hør en kar inne her. Og nå er vi her. Hallo, du. Men, skal vi se. Kanskje den er i biblioteket her. Vi må se litt. Se her, du. Se på denne. Litt troll eller noe sånt. Et eller annet. Se, kan jeg snakke med deg, eller skal jeg bare gå videre? Nei. Det er noe her. Hva skjer her? Kanskje det andre må se. Exhausted, bloody, and at his wit's end, King Nils came to a witch's house on the outskirts of his kingdom. He fell to his knees, begging the witch to help cure his son, and she agreed. The witch explained that the flower held tremendous power that could only very carefully be used for good. The witch instructed he only use a single petal. Using the whole bloom would only invite death. Ulrik began to recover, but discontent at the royal line had grown in the kingdom following King Nils' bloody campaign. The next day, King Nils found his son dead, and the last light holding his darkness at bay was snuffed out. Heartbroken, King Nils turned to the bloom which had promised life, and instead saw it as an escape from his suffering. The witch, having come to visit the king and the prince, looked at the nightmarish scene in despair. She raised a mountain on top of King Nils and shackled him using the same bramble that he let loose upon the kingdom. And to this day, the trolls still feed him as punishment for his evil deed. Her ser det åpent, skal jeg her. Virker sånn. Eller var det her jeg kom fra? Nei. Skal vi se. Åpner en vei videre. Skjul bak bøkene. Ah, Nils og Ulla. Nei, Nils og kongen. Ha. Noen ny puzzle, kanskje. Jeg vet ikke. Så er det noe masse ting jeg kan entrekte meg her. Klokke som ikke har noe viser på seg. Stol og en åpen dør. En lukket dør, og så noe papirer. Som jeg ikke kan se på.
åpne disse skuffene? Nope. Lyst til å titte på denne her. Hva er det her? Jeg kan bare sette meg ned. Jeg trenger en liten pust. Pause i alle fall. Litt pust over bare. Samle tanken litt, grann da. Ja, vilt nok. Skal vi se. Hva er det her, du? Nye rene klær i alle fall. Det er i alle fall fint. Finner du noe i lommen? Hva er det for noe? Det kunne nesten vært et våpen av noe slag. Eller den til denne her, kanskje? Ja, det er det faktisk. Skal rotere den. Men til... hvilken tid? Jeg ser at jeg kan trykke her. Så jeg bare prøver alle tidene her nå. Eller skal jeg finne en viser til? Nesten jeg lurer litt på. Hæ. Jeg har jo ikke sjekket denne døren her, du. Jeg kan ikke gjøre noe med den døren. Er det noe i denne døren her? Jeg kan tømme. Jeg tror ikke det er noe med disse maleriene heller. Kanskje jeg tenker å gjøre noe her da. Så kanskje det er noe her. Noe skjult. En liten hest. Tre hest. Artig. Sjekke nederst først her. En trebark av noe slag. Ok. Her er en kniv. Den kunne jeg tenkt å ha tatt med meg, du. Sverd, please. Ja, takk. Maybe not, men det er sånn tre sverd. Ok. Hva er her? Ser ut som kongen, kanskje? Snur alt på i tilfelle det er noe... Jeg kan ta den. Nice. Bare sjekke noe litt mer her, bare for å se at jeg ikke har oversett noe i tilfelle. Hva er det han tenkt å gjøre, faktisk? Ok, det ser ut at det ikke var noe mer å hente der. Åh, vi har noe totall der. Er det til noe hint til noe? Noe til denne her, kanskje? At den skal stå der. Og kanskje døren er oppe nå, eller? Nei. Jeg kan ikke gå... Får ikke lov til å gå inn der. Hva om jeg sitter med den nå, med klærne på? De nye klærne. Nei. Kanskje jeg skal se på en av disse bildene som gir meg et hint til noe. Jeg ser sverdet. Det er samme sverdet som det er på dere. Som jeg så. Ja, meg som unge. Da ser vi den krukken ned til venstre. Ja, da ser vi den kroppen som han drikker fra. Som er faktisk som er på denne sengen her. Åh, 4-1. Så det er 6 i romertall. Hvor var det så der andre tallet? Var det på denne? Ja. Så vi begynner først til venstre her. Det er koppen, så det er 6. Krukken, det er 2. Og hva er det her? Er det noe med sverdet? Det er noe med sverdet. 6, 2 og... Er noe tall her? 10. Vi har 10. 6, 2 og 10. Ok, så hvis vi går til 6, 2 og 10. Den. Den. Og denne. Ja. Jeg klarte å løse den. Deilig. Kan det nå komme deg ut her? Men hørte noe som åpnet seg. Ok. Vi har fått mulighet til å ta... Den, det var noe som stod her. Var det det? Det var sånn... den der... speilet her var lukket, var inn til veggen her. Ja. Stemmer, så var det sånn nøkkelbakke der. Nå kan det komme ut annet. Ja. Nice. Hallo?
fall lukke støren. Åh, jeg kan bare være med. Huh. Wow. Jeg spiller her, og det er en sånn visuell opplevelse som er vanvittig, synes jeg også. Veldig episk på sin måte å vise det, altså. Kan jeg gjøre noe med disse her? Nei. Tenk at jeg bare løper videre bortover, da. Det gjør det, tenker jeg. Oh boy. Oh boy. Jeg håper du sover, men hva er det som smeller borti her, du? Jeg må opp og se. Jeg må se hva det er som skjer her. Åh, det er den der borti der som smeller. Oh boy, ok. Vi ser hva som kommer til å fungere her, ja. Jeg må holde meg i... krype. Og holde meg i skyggen. I skygger. Så tenker jeg må... kan jeg snu meg? Ja. Det går fint. Vi har en kar borte der som jobber, sa jeg. Jeg tror jeg kunne stå der. Kan stå her, men det bare så nesten ikke sånn ut til å begynne med. Det virker sånn at jeg må komme... ja, jeg ser. Jeg må faktisk opp der. Sånn. Det er sånn jeg skal gjøre det. Åh, boy, nå kommer jeg til å bevege seg, du. Wow. Og så nå kan jeg stå her. Det her er intens, du! Så står vi her, sant? Kan jeg lage oss her? Det kan jeg. Og så her. Ja. Så videre bort. Står jeg her. Nå går jeg bort her. Og inn her. Wow, dette spillet her, altså. Det ble vanvittig episk her nå, altså. Det ser ut som en svær dør, du. Spør meg, og så ser jeg en blomst bort her. Så går bort her nå. Åh, nei, det var ikke det jeg tenkte på. Det var sånn jeg tenkte da, ja, men... kanskje jeg var litt for langt innpå, for jeg ser flere blomster her nå oppå der. Det er ikke noe jeg tenkte på. Hvis noen står her, kanskje? Sånn. The gate that was meant to be closed forever, now opened. Yeah. Oh boy. Ser et hode baki der, du. Men jeg løper mot deg, altså. Det ser nesten ut som han har noen vinger, eller noe sånt, eller noe et eller annet i stein. The mountain king who was meant to be hidden forever. Was now revealed. Yeah. He just had to reach the sack
before Lilimur ended up as the Giant's dinner. Mm-hmm. Jeg tenker at jeg får vel sånn at jeg ikke kan klatre opp her. Jeg lurer meg litt usikker på om dette kan bli den siste episoden. Altså, at det ikke er mye hjemme. Jeg har rekordet den gode ned. Jeg har nok at jeg har lyst til å lage en video til i alle fall på dette her, så... Jeg har lyst til å gjøre det, ja. Så hvis du da er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Da du må komme så trykk på tommel opp. Sett noe så pris på, så til neste gang, folkens, så snakker jeg med deg. Hei, ho! Yo, listen up, here's a story about a little guy.